sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro. Jeg er Pia. Og vi har vært på romjulssalg. I denne videoen her så skal vi vise dere hva vi har kjøpt nå på romjulssalg når det gjelder Ting og tang. Ting og tang. Ikke klær, det kommer i en annen video. Vi har vært veldig heldige og funnet masse bra tilbud nå på romjulssalg, og noe på ikke romjulssalg. Ja. Men så vi bare hopper rett i det, for det er litt her, kan man trygt si. Det første jeg kjøpte meg var den store glassflaska her. Den betalte jeg 100 kroner for på Hennes & Mauritz. Den var på salg, og den skal vi bruke til å ha et sånt lystre i som Pia kjøpte på jobben sin. Så veldig fornøyd med at vi fant den her. Så fin! På Kicks kjøpte jeg meg to ting, og begge er fra Makeup Store. Som dere vet, jeg elsker Makeup Store, og er alltid veldig, veldig glad når vi får det i Glossybox. Og nå har jeg kjøpt noe selv også. Jeg fant en brun mascara på tilbud til 80 kroner. Og jeg bruker ofte brun mascara bare sånn til hverdags, holdt jeg på å si. For eksempel når jeg skal på jobb og sånne ting, så har jeg ikke noe problem med å bruke brun mascara. Og så kjøpte jeg en ting som ikke var på tilbud, men jeg bare måtte, for jeg synes fargen var så fin. Det er en sånn micro shadow. Vi har fått en farge av det her i en glossy box en gang. Hvis ikke vi har fått to. Det her er en litt annen pakning enn den som var når vi fikk den i glossy box, men det kan jo hende de har forandret på pakninga. For å være helt ærlig så lurer jeg på om jeg likte den vi fikk i glossy boxen bedre, men det spiller ikke noe rolle, for jeg synes fargen er så fin. Det her er i fargen ghetto, det er en brun, hva ellers? Men du får ganske mye, den her betalte jeg 155 kroner for, men du får ganske mye øynskygge i pakningen, så jeg synes det absolutt var verdt det. Jeg kjøpte meg også en liten ting på Kicks. Jeg kjøpte meg noe jeg aldri har sett før, og som jeg bare, spennende. Den var på salg på 79,50, og det er Isadora Twist Up Gloss Stick Moisturizing Lip Filler. Jeg har jo helt dilla på de leppeproduktene her fra Isadora, jeg har mange av dem, og ønsker meg flere. Og nå fant jeg den her, som ser ut som den skal være hvit, men det er da en lip filler. Og så står det 18 opals, så det er vel da fargen. Men jeg er superspent på om den her har noe å si på leppene mine, og jeg blir fort tørr på leppene, så kanskje den hjelper å liksom slette dem ut på en måte. Så det blir veldig spennende. Si fra under hvis dere vil ha en first impression eller noe sånt, for det her kan bli gøy. Så har vi kjøpt hver vår drikkeflaske. Den kjøpte vi på en butikk som heter Stadium. Det er en sånn sportsbutikk. Ikke en butikk vi går mye i, for å si det sånn. Men den ser sånn ut. Du har sånn rom nederst, så du kan ha pulveret ditt i, ikke sant? Og så kan du bare skru den på her, hvis du er smartere enn meg. Og så kan du da Shake når du vil. På Hennes & Mauritz for 50 kroner, så fikk jeg meg også dette utrolig søte forklet. Det er sånn ordentlig sånn med blonder på, sånn. Det kommer til å bli så fint. Jeg hadde lyst på et nytt forklet, fordi at nå som vi har fått KitchenAid til jul, så kommer jeg til å bake en del, og da skal man ikke se bort ifra at det blir noen bakevideoer. Og da kan jeg være søt i forklet. På Boots så kjøpte jeg meg en moisturizing krem. Dette er en sånn 6-in-1 multi-active moisture lotion. Dette er en sånn krem jeg har sett på mange ganger, og endelig så brukte jeg noen av julegavepengene mine til å kjøpe den, for jeg har vært så spent på den og har lyst til å prøve den. Jeg kjøpte også en No. 7 Gel Finish Nail Color. De hadde sånn 50% på alle julegavepakningene, og den her gikk da tydeligvis under den, for den fikk jeg 50% på. Men jeg tror jeg betalte 40 kroner for den eller noe sånt nå. Og det er da selvfølgelig en rødfarge. Skal vi se om den har noen navn da? Flammable, så ja, rødt. Og den siste tingen jeg kjøpte var bare to forskjellige smaker av Burt's Bees lip balm ting. Jeg kjøpte grapefruit og mango, for de her er så utrolig bra, og jeg ble litt sånn nysgjerrig på de to smakene. Og den kostet 39 kroner stykke, så da kjøpte jeg den. Jeg fikk meg også noe på tilbud, det er den her. Det er No. 7 Lip Treats i to forskjellige farger. Skal vi se om jeg finner ut fargene da? Det er Daydreamer og Delicate Pink, og den betalte jeg 65 kroner for. Og da får du to sånne leppeblyanter-type ting. Og verdt å prøve, sier jeg bare.
Vi måtte stoppe innom DVD-butikken, som jeg absolutt ikke, GMD eller et eller annet heter den. Og kjøpte vårt et par ting. For det første så fikk jeg meg NCS Los Angeles sesong 6. Den her har jeg ventet på skal komme ut, for tro det eller ei, jeg har bare fått sett halve sesongen av den her, så det er en halv sesong jeg ikke har sett. Det er episoder jeg ikke har sett av NCS Los Angeles på den DVD-en her. Så jeg gleder meg til å se på den. Så kjøpte vi også femte sesongen av Rosalian Isles. Det er en serie jeg og Guro elsker å se på. Og vi har de fire første sesongene, men vi hadde ikke sesong 5, så vi kjøpte den, for den kostet bare 199. Og så kjøpte vi en film vi har hatt veldig lyst til å se med den alt for kjekke Ben Barnes, som heter Seventh Son. Litt sånn i samme duren som det, men egentlig ikke, så måtte jeg og Pia ha en ny ekstern harddisk, fordi at vi filmer en del, og vi sparer jo på alt av klipp og sånn, tilfelle vi trenger det senere. Og da måtte vi ha mer lagringsplass, så vi kjøpte nå en ny ekstern harddisk på 2 TB. Jeg er så teknisk, så det vet jeg ikke hva det står for. Men i hvert fall, det her er da ja, 4 ganger så stor som den boksen vi bruker nå, så den her bør holde en stund, for å si det sånn. Ja. Panduro Hobby måtte vi selvfølgelig innom. Der kjøpte vi bare sånne, de var på salg, sånne ispinner heter det. Jeg hadde holdt på å si tomme ispinner, men det er ispinner som vi kan bruke for eksempel til cake pops eller andre ting vi skal lage. Det er det som er tanken i hvert fall, var at vi skulle bruke dem til cake pops. Ja, bakevideo. Yes. Og så kjøpte vi noen sølvstjerner som vi kan ha på cupcakes og sånne ting til nyttårsaften. Ja. Vi har vært hos Robin på Jernia og fått vårs en sånn Philips håndmikser. Jep, det er det det heter. Fordi at det trengte vi, fordi at jeg gidder ikke å gjøre det med hånd, for hånd. Mest fordi at hvis, altså jeg bruker KitchenAid-maskinen hvis det går, men hvis jeg må liksom gjøre noe et annet sted før jeg, never mind, jeg trengte en sånn. Og da hadde den kostet 150 kroner, og det synes jeg var en utrolig bra pris, og Philips er jo veldig bra. Så det kommer med både sånne små eltekroker og sånne visper til krem og sånn. På Rusta så kjøpte jeg meg et par med øretelefoner til 15 kroner. De er knalloransje, men det var litt kult egentlig. Men jeg bare, man får aldri nok øretelefoner, fordi det er akkurat som sokker, så de har dem å forsvinne. Igjen, på Hennes & Mauritz så kjøpte jeg meg 2 sjampo. Den sjampoen her er jeg kjempeglad i. Den holder, liksom, den gjør at håret ikke blir fett fort og sånn. Og den kostet 20 kroner flaska, så da kjøpte jeg meg 2 stykker. På Søstrene Grene så kjøpte vi våre 2 nye grytekluter, for det er på tide at vi bytter ut de vi har. De kostet 13 kroner stykket. Så kjøpte vi sølvmuffinsformer til nyttårsaften, til å passe med sølvstjernene. En sånn tut til sånn sprøytepose, er det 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 heter? Sprøytespiss? En tut til sånn sprøytepose. Og så kjøpte vi 2 av dem da. Ok. Og så kjøpte vi et lite feiebrett, som kan være sånn et søtt lite feiebrett som du kan for eksempel feie kjøkkelminken med for smuler og sånne ting. Så det er sikkert det Guro har tenkt at vi skal bruke det til. Yes. Og så kjøpte vi den pakka her. Det er 2 sånne steintavler med kritt til, sånn at du for eksempel kan lage et eller annet, og så kan du skrive hva du har laget på en av disse steinplatene, og så er det sånn fint og fancy når du skal ha gjester, for eksempel. Det siste vi kjøpte var den sparebørsa her. Det er en bil, og oppi her så har vi tenkt å spare penger til roadtrippen vår i neste sommer. Og da var passet bedre enn en sparebørse som er formet som en bil. Så den kjøpte vi da på Indiska. Tusen takk for at dere så på. Trykk like hvis dere liker innkjøpsvideoer. Tusen takk for at dere så på, så snakkes vi. Ha det!